Da har jeg den glede å ønske hjertelig velkommen til nytt webinar med FIX. Det blitt november, og det blitt mandag 2. november. Og vi har det første av tre webinarer denne måneden. Det blir nye webinarer både 16. og 30. november. Mer om det på slutten. I dag tema digital lesing, og vi har ikke bare med forskere her fra Norge, men vi har også med internasjonal ekspertise på feltet. Det blant annet professor Salmeron fra Universitetet i Valencia. Det Øystein Anmarksrud ved Institutt for spesialpedagogikk her ved Universitetet i Oslo. Og det forsker Tove Stjern Frønes, som ved Institutt for lærerutdanning og skoleforskning, også her ved Universitetet i Oslo. Og som vanlig så har vi Rasnik, som vår produsent, og som følger med i chatten, og som allerede har ønsket dere velkommen der, som skal gi oss muligheter for å stille spørsmål, for det den muligheten dere har som tilhører her, og altså følge med på chat. Slik at dere kan både stille spørsmål der, og at dere kan komme med kommentarer, så prøver vi å løfte de opp mot slutten av webinaret. Før jeg gir ordet til de fire andre her som skal være med, så skal jeg si noe innledningsvis om digitalisering, før vi begynner å snakke om digital lesing. Mange av dere har helt sikkert vært i en sammenheng der elever arbeider på skjerm de siste året. Og vi har hatt en ganske stor utvikling av hvordan ulike klasserom har endret seg. Fra å være klasserom der elevene har fått tildelt en PC kanskje noen timer i uka, eller har gått på en såkalt datalab og gjort noen ting på en PC og så gått tilbake til sitt klasserom, til at vi nå har altså klasserom hvor hver enkelt elev har sin egen digitale enhet. I et prosjekt vi har gjort i FIX, som heter Gode eksempler på praksis, så har vi også samlet inn informasjon om ulike klasserom rundt omkring i Norge, basert på informasjon vi har fått fra kommunene. Og til dette webinaret i dag så har vi sammenkoblet denne informasjonen med å se på de ulike devicene som brukes. Og av de kommunene vi har undersøkt, så det rett og slett de 100 største kommunene i landet vi har sett nærmere på. Disse kommunene dekker en svært stor andel av norske elever, fordi at det altså de 100 kommunene med det største elevtallet per kommune. I 45 av disse 100 kommunene så det kun én variant av digitale enheter. Det altså 23 kommuner av disse 100 som kun har iPad på trinn 1-10, 12 kommuner har kun Chromebook på trinn 1-10, og 10 kommuner har kun datamaskin på 1.-10. trinn. Det skal sies at dette litt work in progress, slik at det noe informasjon vi mangler på enkelte kommuner. Dersom vi ser på den kombinerte løsningen, så den mer vanlig. Her viser det seg at 41 kommuner har iPad og datamaskin på trinn 1-10, og da i aller fleste tilfeller så det slik at iPaden brukes blant de yngste barna, og datamaskinen eller en Chromebook brukes ofte fra trinn 5 og opp til trinn 10. 7 kommuner har en kombinasjon av Chromebook, datamaskiner og iPad. 4 kommuner har Chromebook og datamaskin, og så det én kommune som har Chromebook og iPad på 1.-10. trinn. Men også her, det noe mangelfull informasjon i den oversikten vår, og det altså noe vi jobber med, og dersom du arbeider i en kommune som blant de 100 største i landet med tanke på elevtall, så hører vi gjerne fra deg, slik at vi kan få helt oppdaterte tall på dette. Men dette altså som en innramming på noe av det som vi har her i Norge, og som på en måte det viktige i dette arbeidet med lesing. For i det skjermen blir mer og mer vanlig, så det altså slik at vi kanskje også leser mer på skjerm i skolesammenheng. Og det dette som tema for dagens webinar, og jeg har altså med meg tre forskere
som spesialister på dette feltet, både I Norge og internasjonalt. Og da starter jeg med deg, Øystein Amøksrud, som jo kollega på Universitetet I Oslo. Du har jobbet lenge med en leseforskning her, og før vi gir ordet til vår venn professor Salmeroni Valencia, som skal fortelle oss om et helt nytt studie, så skal du få lov å introdusere dette feltet litt for våre seere her I dag. Vær så god. Takk skal du ha. Skal vi se da, skal vi dele skjermen, da håper jeg dere ser det. Ja, jeg heter da Øystein Amøksrud og jobber til daglig her på Universitetet I Oslo på Institutt for spesialpedagogikk og har de siste årene blant annet forsket en del på lesing I ulike digitale kontekster. Og jeg tenkte at jeg skulle innlede med en liten historie. Våren 1986 så gikk jeg I sjette klasse, altså dagens sjuende trinn. Og klassen min den holdt på med et prosjekt som ble kalt Verdens land. Alle elevene skulle velge seg et eget land, jeg gikk for Egypt. Og så skulle vi finne informasjon om historien og geografien og det politiske styresettet til dette landet. Og denne informasjonen skulle vi så bruke for å lage en veggplakat om landet vårt. Og vi dro på skolebiblioteket, og der var det atlas, og det var leksikon, og det var historiebøker, og det var tidsskrifter. Men det ble ganske raskt åpenbart at mange strevde med å finne ny og oppdatert informasjon om styresett og samfunnsliv I landet som vi hadde valgt oss. Og klassens lærer, han bestemte derfor at vi skulle skrive brev til de respektive landenes ambassader for å etterspørre slik oppdatert informasjon. Og dermed ble de neste engelsktimene brukt til å forfatte brev som ble sendt til ambassadene, og så var det bare å vente. Og etter en ukes tid så begynte de første tjukke beige konvoluttene å dukke opp på skolen. Og I løpet av de neste ukene så fikk de aller fleste elevene spennende brev og pakker med turistbrosjyrer og informasjonsmaterial og næringsliv og bruttonasjonalprodukt, og ikke minst bilder av presidenter og konger. Og sistemann tror jeg fikk svar etter cirka 8 uker. Altså en god stund etter at vi var ferdig med oppgaven, og disse veggplakatene med bilder og tekstlim på gråpapir var tatt ned. Et lignende prosjektarbeid på 7. trinn vil trolig se ganske annerledes ut I dag. 2020-versjonen av 13 år gamle Øystein vil med stor sannsynlighet disponere en tablet, eller en Chromebook, eller en datamaskin, og trolig vil store deler av både informasjonsinnhentingen og formidlingen derfor foregå digitalt. Noe som helt sikkert at 2020-versjonen av 13 år gamle Øystein ikke trenger å vente 8 uker og finne oppdatert informasjon om det han lurer på. Og så har det de siste årene gått en ganske heftig diskusjon om hva det digitaliserte klasserommet gjør med elevenes læring og lesing. Altså, lærer 2020-versjonen av den 13 år gamle Øystein noe mer eller noe bedre enn det 1986-utgaven gjorde? Eller det sånn at han kanskje lærer mindre? Han lærer I hvert fall noe annerledes og noe annet. Det offentlige ordskiftet om det digitaliserte klasserommet og en-til-en-dekningen har til tider framstått som relativt dogmatisk og svart-hvit her I Norge. For å sette det hele på spissen, og det skal jeg gjøre med viten og vilje, så ropes det på den ene siden høyt om at en-til-en-dekning og det digitaliserte klasserommet løsningen på nesten alle skolens problemer. Det være seg tilpasset opplæring eller elevenes mangel på motivasjon. Eller så ropes det like høyt om at den samme teknologien den roten til alt vondt, og at stort sett så ville alt vært bedre om elevene bare trengte å forholde seg til papirtekster, og da gjerne lange og sammenhengende. Jeg tror at ingen av disse to ytterpunktene særlig fruktbare. I dag tema digital lesing, og vi håper at dette webinaret skal bidra med noen viktige nyanser I diskusjonen om lesing I det digitale klasserommet. For skjermen den kommet for å bli I klasserommet, så det kommer ikke til å diskutere I dag.
Det både naturlig og viktig at skolen utnytter de digitale leseplattformene som de siste tiårets teknologiske revolusjon har gjort tilgjengelig for elever og lærere. For det mange og åpenbare fordeler med den teknologiske revolusjonen i skolen. Elevene kan for eksempel raskt finne informasjon om nær sagt alt ved hjelp av et museklikk eller et fingersverp. Og det utviklet en lang rekke gode pedagogiske applikasjoner som kan støtte elevenes læring. Og teknologien gjør det mulig å presentere og formidle fagstoff i form av for eksempel videoer og simuleringer og animasjoner og lydfiler i tillegg til mer tradisjonelle tekster. Samtidig skal vi også være ærlige og tydelige på at den digitale lesekonteksten, som en stor del av skolehverdagen til stadig flere elever, også lengre ned i skoletrinnet, også gir noen nye utfordringer. En utfordring at det ganske mye vi ikke vet om hvordan den digitale lesekonteksten påvirker elevenes leseforståelse, og dermed tekstbaserte læring. Digitaliseringen i skolen har gått raskt, mye raskere enn det forskning beveger seg. Og dermed ligger den forskningsbaserte kunnskapen etter eller bak den pedagogiske praksisen. Men når det sagt, så har vi som forskningsfelt selvsagt mye og viktig kunnskap. Kunnskap som bør danne utgangspunkt for en nyansert diskusjon om den digitaliserte skolen og lesingen som foregår der. For det første bør vi ha en nyansert diskusjon om når elevene bør lese på skjerm, og når de ikke bør gjøre det. Selv om de helt grunnleggende lesetekniske prosessene trolig de samme, enten elevene leser på skjerm eller på papir, så det en lang rekke studier som indikerer at forståelsen blir noe bedre når elevene leser på papir. Professor Salmeron, som skal holde dagens hovedinnlegg, var leder for det forskningsteamet som har gjennomført en omfattende metaanalyse av denne forskningen. En del av dere kjenner kanskje til denne metaanalysen som heter Don't throw away your printed books. Og Salmeron vil nok komme tilbake til denne studien i sin presentasjon. Når handler også om hvor mye skjerm som bør brukes på de ulike nivåene i utdanningssystemet. Vi vet at 1-til-1-dekning for stadig flere elever begynner tidligere og tidligere i skoleløpet, og derfor bør vi også ha en nyansert diskusjon om når, hvor mye og hvor tidlig. Samtidig jo ikke en skjerm en skjerm, og leseoppgaver ulike. Noen skjermer egner seg trolig bedre til noen oppgaver enn det andre skjermer gjør, men her gjenstår det fortsatt mye forskning. Dermed det behov for en nyansert diskusjon om hva skjermen bør brukes til. En diskusjon som bør være tett koblet sammen med diskusjonen om når. Det neste spørsmålet som fortjener en nyansert diskusjon hva slags profesjonsfaglig digital kompetanse lærere trenger for å drive god leseopplæring i det digitaliserte klasserommet. Og hvordan denne kompetansen best kan utvikles. Det finnes ganske mange kommuner med systematisk og godt gjennomtenkt kompetanseheving knyttet til lærernes profesjonsfaglige digitale kompetanse. Og det finnes dessverre kanskje mange kommuner som ikke har dette. Og det et forhold som gjenspeiles i Utdanningsdirektoratet sin monitorundersøkelser, som viser at 2019 så var den viktigste kilden til digital kompetanse hos norske lærere prøving og feiling, etterfulgt av selvstudium og veiledning fra kolleger. Mer formalisert og systematisk skolering forekommer sjeldnere. Lærere kan selvsagt tilegne seg mye og god profesjonsfaglig digital kompetanse på egen hånd. Men det nok? Her det selvsagt store individuelle forskjeller fra lærer til lærer. Men om vi går til den generelle litteraturen om lærerkompetanse, så vet vi at det hviler et stort ansvar på skoleeiere og skoleledere for å legge til rette for kontinuerlig kompetanseheving, også når det gjelder profesjonsfaglig digital kompetanse. Det ikke et ansvar som skal ligge på den enkelte lærer. Det kan virke litt banalt å si det, men en skoleeier kan ikke kjøpe inn tablets eller datamaskiner til elevene og forvente at det i seg selv skal skape magi i klasserommet. Digitale leseteknologier gir lærere nye muligheter i undervisningen, og elevene nye muligheter i sitt læringsarbeid. Det ikke teknologien i seg selv, men lærere og elevers bruk av den som gir disse mulighetene. Det forutsetter kompetanse
hos både lærere og elever. I dag skal vi få et viktig, og for noen kanskje et litt provoserende innlegg, som kan være et innspill til en nyansert diskusjon om noen av disse spørsmålene. Professor Salmeron arbeider ved Universitetet Valencia og en sentral europeisk forsker på lesing i en digital kontekst. Han har arbeidet mye med multimedialæring, nettsøk og hypertekst, skjermbasert og papirbasert lesing, kritisk digital lesing og hvordan elever med ulike lærevansker mestrer en digital lesekontekst, for å nevne noen eksempler. Det er mange ulike fagfelt som forsker på digital lesing. Og Salmeron representerer det vi kan kalle et kognitivt eller pedagogisk-psykologisk perspektiv på leseforskning. Dette er en tilnærming som har vært særlig opptatt av forståelsesprosessene hos leseren, og hva som bidrar til, og hva som kan redusere elevers leseforståelse, enten den foregår på skjerm eller på papir. Da sier jeg takk for meg, and then I give the word to professor Salmeron. Thanks, Øystein. Thanks, Professor Gillian, for the opportunity to discuss with you our current work on digitalization of reading. Let me share my screen. So, as probably you heard, I'm sorry I'm not so fluent with Norwegian, but I'm Professor Salmeron from University of Valencia, and the work I'm going to show you today in the next 20-19 minutes, it's a work we have conducted with colleagues from Valencia, also Naomi Baron from American University. And our focus here was to try to identify which were the most effective or less effective pedagogical strategies used by teachers. This was US teachers of primary secondary schools when it comes to foster reading comprehension with digital tools. Our background on this, just to make sure that we that we are on the same page. By reading comprehension, we follow the working definition by PISA. Actually, we are using a database which is similar to PISA. It's called LIPE for the US. I will discuss this a little bit in a couple of minutes. But just for you, it's important to know that basically there's a nice match between PISA and LIPE. So both frameworks consider reading comprehension as a student's ability to extract and build meaning from texts. And they usually define this by looking at three main aspects. Comprehending is locating ideas within a text, usually main ideas, but it's also integrating them into a coherent representation, integrating this idea with your own knowledge. And also a step further, the third component is usually the ability to be able to criticize, to evaluate the quality of texts. Yeah? So when it comes to technology, digital tools, how those impact the student's ability to comprehend, this will be our main question. In order to capture the complexity of such a phenomenon, when we look at the digitalization of reading, we differentiate between the student practices with digital tools and also teachers' practices, which are the pedagogical practices they use with such tools. As Professor Amarcourt commented, the kind of activities you may undertake as a student 25 years ago was only when only paper text were available may definitely be maybe really different from those that we undertake nowadays with digitalized classrooms. So our goal here is by looking at both sites, student and teachers, is to try to understand the long-term impact of those changes imposed by digitalization in pre-primary, primary and secondary schools, students' ability or development of these reading comprehension skills. To be more precise, when it comes to the student side, we look at what kind of relational habits have students acquire
when it comes to using digital tools like tablets. As it turned out, the kind of interaction we or they built with these tools, it's usually described as a gaming tool. These tablets are seen as ways of interacting with others in quick, with quick interactions, especially when students start using social media. And those kind of interactions are characterized by short, quick, immediate kind of interactions. We need to rush for information, skim for the main points. And you know, this is the kind of relationship we have built or students built with digital tools. The point that there's nothing wrong with that. We're just pointing the differences with the kind of relationship you will establish with more traditional tools such as books, which is more related to a long-term engagement with a tool. But the problem is when you look at the kind of mindset you need to activate to comprehend texts, then you might find that these quick and superficial habits elicited by digital tools may be incompatible. Yeah, in order to read and comprehend text, you need to focus, stay for a long period of time without interruptions, and so on. This mind habit may be incompatible. We have some evidence. I heard that Professor Amarkut mentioned this meta-analysis we ran a couple of years ago, where we show that digital text as compared to the equivalent print text may elicit lower comprehension. So we tend to comprehend a little bit lower when we read digital. And also we know that there's some other consequences. For example, people tend to be more overconfident. Yeah? They think they have learned, they have comprehended more than what they have actually done when they read digital than on paper. So as you see, this is not really good news for digitalization on our side. So, but these are kind of short studies that we have reviewed here. So, but we still have to look at what really happens within the classroom. This is what we're trying to do today. Then let me quickly move to the second part of this equation, what teachers do with digital tools when it comes to trying to foster reading comprehension in the classroom. So this is NIEPS distinction. So basically they ask teachers about how frequently they use this kind of pedagogical practices. On the one side, we distinguish what we call a strategy practice or drill and practice tasks, which are basically tasks in which teachers try to foster either a particular strategy or a particular component of the reading comprehension processes. For example, when teachers use the internet to practice vocabulary or to build reading fluency. Yeah, this is the kind of uses in which the main goal is not reading per se, but it's basically practicing a particular strategy or component. But on the other hand, we have what in NIEP, it's called reading projects or authentic reading tasks. Some, like Ransford, for example, have named these. In those practices, teachers request students to engage with computers, but for the sake of trying to find a solution or an answer to a problem that was stated by teachers. Just to give you an example of a reading project, usually you start with a question which is interestingly enough, so you will engage your students and will let them read through the whole process, the whole class, just to find a solution. For example, questions such as, okay, today we're going to investigate why dinosaurs got extinct. Now, I have heard that there's maybe some different causes. We are not really sure. So let's see, what can we learn about this? So in this, the characteristic of this task, it's that here reading becomes a part of the task.
So students really need to read, understand to fulfill the task. So what do we know, and this is the theoretical part, and this is actually what Naeem asked, but what do we know about how do teachers really use, how do they use these digital tools in reading comprehension class? So these are not so good news. Basically what we know, for example, Orman and Padgett studied after 5 years of using one iPad, one student implemented in a high school. What they find out is that most teachers still value practices that were characteristic of what we will call low level tasks, such as, okay, as a teacher, I like iPads because they allow students to highlight main ideas, okay, or to use the vocabulary or searching words online. You know, these are basic components of the reading comprehension process, but not reading per se. And on the other hand, we know, for example, Freidon et al., they did huge survey study across the different countries of representative sample of teachers. And still they found that the frequency of use of, for example, reading projects is quite low. Yeah, but this is descriptive data. What we still lack, it's strong evidence linking those practices to actual reading comprehension from students. And this is the second part that we will try to answer today. So this goes, this leads me to the goals of the study. Basically what we will look, it's to what extent reading comprehension abilities of students from fourth and eighth grades relate to one, the frequency of use of digital tools in the language classroom. And this is one nice set of questions that NIEP incorporates and asks students, okay, in a daily basis for your language class, not any class, for your language class, how frequently do you use digital tools? Yeah. Then the second goal will be, okay, how do this reading comprehension ability relates to the pedagogical practices used by teachers? And again, an interesting part of NIEPS is that they ask teachers the frequency in which they engage in these pedagogical practices that I just mentioned 1 minute ago. So just to make sure that you know what it's NIEPS, so think, if this doesn't sound familiar to you, just think of PISA, but still you get data from fourth grade, not only eighth grade as PISA, but also fourth grade. Basically NIEP, it's an assessment which is done annually in the US since 69. So it's one of the big assessments. And they not only assess reading, they assess other mathematics, science, and other areas as well. But today I will only focus on reading. So we specifically, what we did, it's to work with a database of 2017. And we used two representative samples of fourth and eighth grade students from the US. These are quite big numbers, almost 150,000 students in each of the two samples. Important point here to stress is that these are representative samples. So what this mean, it's basically that you get the numbers of the kind of a student you will regularly encounter in a classroom. So for example, in this you will have students of any socioeconomic status, students for which English is a second language, students with disability status, that they are all included into this database. PISA, just to contrast, usually offers some rules, so you're not obliged to include, for example, students with disabilities. Yes, the schools are not obliged. But in here, where we will be speaking, it's about the whole population. Yeah? Because this is one important aspect of NIEP. And what about the measure they use to study reading comprehension? So this is quite similar to PISA. If you are familiar with this, they use a booklet rotated design. So the test includes several texts, but the students only see two
one literary, this is a little bit different from PISA, and one expository, and with eight to 10 texts questions per text. And they have these three types of questions I just mentioned before. And an important thing also to emphasize is that tasks, both the text and the questions, are presented on a tablet. Yeah, so the students individually respond in a tablet. Just to give you an example, this will be a literary, you don't have to read this. So you see, this is a literary text. This is a tale from a Turkey tale. It's a 3-4 pages long. This is for fourth grade. This is a second example for, this is an expository text with again 4-5 pages with the different genres in between the text. Like for example, they have some short interview to these kids over there. There's some multimodality. So you have the main body of the text, but also a table with images and characteristics of, in this case, of food. This is, again, you don't have to read this, just to give you an idea. Yeah, which these are basically rather long, complex texts. What we found? So basically, the structure is quite simple. We have this reading comprehension measure that we want to predict based on what? Based on basically the three factors I will mention immediately. These are just the descriptive studies, so you get a sense of what's going on in these American schools at least 3 years ago. This is data for the frequency of daily digital use in the language classroom. Yeah, so this is the item, the states, hold on, in a regular day, will you use those digital devices to work on your language classroom assignments? So on the left hand, you have fourth grade, and the right hand, you have eighth grade. And basically what you can see, it's a blue part, it's the most common. So it is basically less than 30 minutes. This is the most probable answer. And also if you take about 30 minutes, or about 1 hour, then basically you get the whole picture. Yeah, you see the either the red and the green will cover most of our sample. Still, there's some minority that will spend 2, 3, or even more than 4 hours a day. Yeah. The second factor will be we will use to predict comprehension. It's this is a teacher's question. And we ask them, okay, to what extent, which is the frequency for the use of these pedagogical practices. And here we summarize, this is average from what I mentioned before, like building vocabulary, using digital tools to practice the fluency, access, reading comprehension, web pages. Yeah, this is all in here. And those practices, you can see that they are quite, quite frequent. So the light blue will be every day or almost every day. And you see it's around 25% in both samples, or once or twice a week. This is the purple. So with these two, you already have more than half of what's going on these classes. Yeah. And then the third point, it was about reading projects. You may remember I mentioned already there's some evidence that this is not so frequent in the classroom. And you can see that here the most common answer was once or twice a month. Yeah, and if you get the red one once or twice a year, you basically again have the whole picture. There's a little bit more or frequent use in the eighth grade, but the difference is quite small. Yeah. So you got the point. We are going to get these three factors plus a number of elements that we will control for. And I will mention this in a couple of minutes. And then we try to predict, to put all these together in a mathematical model. And we try to emphasize which are the relationships. First, in ballots, this is what we found. We found two sets of relationships, one negative and one positive. On the negative side, we found
a negative relationship between reading comprehension scores and the frequency of the of daily digital device use in the language class. Yeah? So the more daily time students spend using digital tools for the language or English class, the lower their reading comprehension scores. The same was found for the teacher question of frequency of use of digital devices to practice strategies, such as the ones I mentioned, building vocabulary, fluency, and so on. Yeah, the more the teacher, the more frequent the teacher said she used those strategies, the lower the reading comprehension scores of the students in her class. And then finally, we found also positive relationships only with the use, again, this is a teacher item, to what extent, or the frequency in which teachers use digital devices for project research, project reading research. Yeah. And in this case, the more frequent they use it, the more positive the reading comprehension scores are gonna be. Yeah. So if you are into maths, I will show you just briefly. This is the same as I just mentioned, but with numbers. One thing I can you may see is that the negative relationship between daily frequency of use of digital tools and comprehension was much higher in fourth grade than in eighth grade. Yeah, so it was almost twice as negative. This is this minus 4 points. Yeah. Whereas in the teacher's practices, the figures were rather similar, yeah, in both grades. Again, one more last, okay, I will come back to the results. as you may recall, I mentioned that in this mathematical model, regression model, we control for a set of variables, both related to the student characteristics, but also to the teacher or to the class itself. Okay. When it comes to student, we control for gender, disability status, socioeconomic status, English as second language, reading self-efficacy, to what extent students tend to perceive themselves as good at reading comprehension tasks, grit, or this ability to persist in tasks, in-class attention, or need for cognition, all these, when the students like to think deeply about issues. All these factors were controlled for. As you can imagine, most of them had a strong relationship with reading comprehension, disability, socioeconomic status, and English as a second language on a negative relationship. And then the more kind of cognitive or emotional factors were related in a positive way. And then the second set of factors that we look at, teacher and class, we look at to what extent teachers have had some training for integrating digital tools into the language classroom. And this is, as you may expect, we found a positive relation. So those who already had the knowledge on how to integrate these tools had a positive influence or relationship with the reading comprehension scores of the students. And also we look at some others such as disruptive behavior in class, to what extent your class is disrupted by teachers, by students not being interested or behaving badly. Or ratio of student to digital devices, we took this as an index of the socioeconomic status of the school. Yeah, you may expect that if kids have to share digital devices with others, the effect may be lower. And also we look at this percentage of devices that actually work. Yeah, so again, all this was controlled for in the sample.
So whenever you think of the results I just mentioned a couple of minutes ago, you have to think that we control for all these other aspects. Yeah, so you cannot claim, okay, but this is just because in these US students are whatever, they have a really a high ratio of student to digital devices, or there's many immigrants in the US classrooms. Yeah, all this is controlled for. So one last slide of results has to give you a little bit of graphical context. How to interpret this negative relationship between daily usage of digital tools in the language classroom and reading comprehension. You may be familiar, or some of you at least, with this concept of standard deviations. So if you sample your class on any skill, like reading scores, math scores, most probably you will end up with a graph like that of the bottom, this normal distribution. And basically standard deviations tell you about the tails, about the extremes. Yeah? So if you take this approach to interpret the effects of this frequency of use of digital tools, you see that just by spending 30 minutes, about 30 minutes of daily work in the language classroom, you have negative effects. It's minus 0.11. And only with 3 hours, if you say 3 hours a day I spend with these digital tools, you end up with a minus 0.4 standard deviation, lower than if you had not used those tools in your classroom. Yeah, if you compare that to traditional benchmark, this is the red bottom, the fourth grade that spends about 3 hours a day using digital tools. She will score lower than if she had been in a classroom where the teacher will complain that there's a lot of distraction in my classroom, lots of disruption due to inattentive students. Yeah, so if you allow me the joke, it may be even better just to be in a chaotic classroom and not using digital tools at all than using them too often. Okay, I don't want to be as negative, but this is the data we got. Yeah. So to end up on time, so I can break stereotypes such as Spaniards being late and not obeying timing. Just to conclude, we found in our two data sets that the use of digital tools in the language classroom was negatively related to reading comprehension, even for short periods of time. Yeah, just 30 minutes, it's worse than zero. Yeah, and this is important for pedagogical practice. It was more negative in fourth grade than in eighth grade. Yeah, so if you work with primary school students, you will better be reluctant to use those. Then from a practical point of view, we identified some positive uses of positive practices. Yeah? So basically this idea of reading projects, so assigning students with complex, engaging ideas, they may need to read to come up with a solution. This may be a possible good avenue to use digital tools in both primary and secondary schools. The other more strategy-oriented practices based on our data should be less emphasized. And then to conclude, a couple of issues these are open questions that I would like to, if we have time afterwards, or maybe you will engage in a conversation in Norwegian, so I will happily be here, but anyhow, so it's, one thing we have identified is that it's essential in the US context, at least. I'm not claiming this is the same for the rest of Norway or Europe, for the matter. But it's really important that teachers are provided with this training on how to use digital tools in the language classroom, and this may prevent some of these negative effects. And the second last point I want to raise is that I want to be clear, the negative relationships we found were
strictly related to reading comprehension. Yeah. And as I said in the beginning, this is a special kind of difficult skill for which you have to be focused, concentrated for long periods of time in which minimal distraction may disrupt comprehension. So I'm not claiming that this that we should ban those digital tools for any other area like math, geography, history. Yeah, but still, we need to understand. We need to fully understand which are the causes under these negative effects, because if in the end the problem is that the way we interact with these digital tools, it's incompatible with learning, then we may go beyond and say, okay, this is not just for reading. This may be a little bit more general. Yeah. But these are open questions, which I will be happy to discuss with you in 5 minutes. So thanks. And I give back the word to Professor Amakurt. I was just using the opportunity to thank Ladislo Salmaron for this presentation and have a short sort of summing up the main findings there with Øystein, but we will do that in Norwegian, as you said, Lalo. Ja. Så Øystein, her er det jo ganske tydelige data, men samtidig også dette dreier seg om lesing, ikke alt man gjør på skolen. Hvordan vil du på veldig kort tid kunne si noe om dette nå? Ja, det er jo en stor studie med mye data, så hvis man skal oppsummere det bare i noen få setninger, så vil jeg vel sagt noe sånt med som at denne studien gir jo noen klare indikasjoner på at mer ikke nødvendigvis er bedre, at ikke alle typer sider ved lesing og leseundervisning egner seg like godt for en digital lesekontekst. Det kanskje noen særlig tydelige indikasjoner på at den digitale lesekonteksten kanskje ikke er veldig velegnet for ja, det du kan kalle de liksom grunnleggende tekniske leseferdigheter som vokabulartrening, leseflyt, ordavkoding, som jo nettopp, hva skal vi si, er de sidene ved lesing som man jobber mye med i de laveste klassetrinnene. Og så ser det jo da ut som det er en positiv sammenheng med leseforståelse når digitale lesekontekster brukes som en del av autentiske lesesituasjoner og leseprosjekter. For eksempel dette verdenslandeksempel som jeg begynte innledningen min med, det ville kanskje vært et eksempel på en lesekontekst og en leseoppgave hvor en digital lesekontekst ville vært veldig velegnet. Og så er det sånn at, som også Salmaron sa, at det er et forbehold om at dette er amerikanske data. Hvorvidt situasjonen er akkurat sånn i Norge, det er det kanskje noen, det skal kanskje Tove Frønes si litt om etterpå. Men ja, jeg vet ikke om jeg skal oppsummere noe særlig mer enn det, men det var i hvert fall noen hovedpunkter. Tusen takk, Øystein, og det er veldig fint at du gjør egentlig selve introduksjonen for oss, fordi at det er klart at det er helt unikt å få arbeide med denne type data som han har gjort her, men vi skal se på det norske dataene, og da har vi med oss selvfølgelig leseforsker Tove Stjern Frønes. Vi tenker jo at du har en stor rolle, fordi at du har jobbet med nasjonale leseprøver en god stund, og de kan ikke utifra de dataene vise det samme som du har gjort i dette studiet, men du kan si noe om hva vi vet om lesing i en norsk kontekst. Og derfor skal jeg gi ordet til deg. Og for dere som har kommentert og stilt noen spørsmål og kommentarer i chatten, vi prøver å få tid til det helt avslutningsvis. Men nå er ordet ditt, Tove. Vær så god. Ja, takk for det, og takk for at jeg blir invitert. Nå skal jeg prøve å dele riktig skjerm. Det ser ut som det virker. Det er veldig interessante innlegg, både fra Ann-Margrethe og Salmaron, og det er jo viktige studier som gir et nyansert bilde av hva slags utfordringer vi har med skjermlesing og hva det egentlig dreier seg om. Jeg jobber jo både med nasjonale prøver og lesing i PISA-undersøkelsen og en del andre måter å måle lesing på, så jeg har med noen bilder som kanskje er med å sette i en norsk sammenheng.
når det gjelder nasjonale prøver i lesing på 5. og 8. trinn, så vil jeg si at ingen av de store leseundersøkelsene er egentlig laget for å fange opp de her endringene som skjer når en skole for eksempel går fra papir til skjerm hovedsakelig. Vi vet heller ikke hvor gode elevene er i nettlesing, spesielt det er veldig få studier som sier noe om det. Og selv om de nasjonale prøvene og PISA foregår på skjerm, så er det et vidt spekter av tekster som gir all mulig slags leseutfordringer. Det er både skjønnlitteratur og sakprosa, det er tekster om det samme emne og kritisk lesing av ulike kilder, og sånn som Salmeron vist, det er oppgaver som dekker mange sider av leseforståelsen. Og nasjonale prøver måler utviklingen i hele populasjonen fra år til år, men på en skole eller en kommune så vil det være så store variasjoner som skyldes mange andre forhold. Hva slags elever vi har på det kullet, hva slags leseopplæring blir faktisk gitt i både norsk og i andre fag på den skolen, det er andre forhold ved organiseringen og staben. Så i det datasettene vi har, selv om de er store, så greit vi å isolere den faktoren at flere og flere leser på skjerm på skolen. Det er også sånn at den store populasjonsmålingen som vi har holdt på med siden 2016, som er en sånn trendmåling, der ser vi heller ikke store endringer, men det er noe med at feilmarginene er en sånn art at det skal veldig store endringer til før vi rapporterer dem som sikker. Og vi følgeforsker de her store studiene, og vi har en egen stipendiat hos oss, Ragnhild Engdahl Jensen, som ser på hva det som skjer når vi flytter prøver over på skjerm. Men fra PISA-undersøkelsen så har jeg med en del bilder som jeg skal vise dere. Og her en del funn som var kjent i fjor i desember fra hovedundersøkelsen i PISA 2018. Vi har stabile og gode leseresultat i Norge i perioden 2000-2018. I motsetning til mange andre land som i samme periode har nedgang. Vi er likevel bekymret for at ca. hver femte elev presterer under det vi kaller kritisk grense, og det gjelder faktisk så mange som 25% av gutta. Vi har store kjønnsforskjeller i leseprestasjoner, både øverst og nederst på skalaen. Og så er det her med hjemmebakgrunn, som vi har visst lenge, og det er helt stabilt. Og så har vi nylig gitt ut en bok, som graver enda litt dypere i det her funnene, og den skal gå gjennom noen få funn fra nå. Det første gjelder når vi spør elevene omtrent hvor mye tid bruker du vanligvis på å lese for fornøyelsens skyld. Og da er det hele 51% av norske elever som velger å svare at jeg leser for fornøyelsens skyld. Og vi ser av den figuren her at det er mange flere i 2018 enn det var i 2000 og 2009. Vi har 27% av 15-åringene som leser ikke en halvtime hver dag, og 22% over, og det var mange flere av dem før. Og bak disse tallene så er det jo elever fra mange forskjellige typer heimer. Og vi vet jo at blant dem som ser at de leser litt hver dag, så er det flere elever med god tilgang på lesestoff hjem, og med foreldre og høy utdanning og så videre. Men vi vet jo at de her elevene som sier at de ikke leser, de leser jo dem også. Ganske mye, både på skjerm og på papir i løpet av en dag. Og det vi egentlig tror at vi måler med dette spørsmålet, det er om elevene er villige til å identifisere seg som en leser. At lesing er en legitim aktivitet som de innimellom driver med. Kanskje så lite som mindre enn en halvtime hver dag, men de er villige til å være med på det. Og her er grunn til at vi er spesielt opptatt av at det bør faktisk leses litt hver dag. Det å se på seg selv som en leser og ha positive holdninger har stor betydning for leseferdighetene. Det er en sterk sammenheng, og den er helt stabil gjennom de siste 20 årene. Og skalaen på siden her, det er poeng, og her ble 500 satt gjennomsnitt i 2000, og det er omtrent som det norske gjennomsnittet i dag. Og så ser vi at de 51% av elevene som oppgir at de ikke leser, de presterer betydelig under det snittet. Mens bare det å lese litt hver dag, inntil en halvtime, da leser elevene betraktelig bedre enn gjennomsnittet. Og elever som svarer på dette spørsmålet, de tenker nok automatisk bok, eller i hvert fall lengre sammenhengende lesing når de svarer på det. Og selv om vi minner dem om at de skal rekne med all typer lesing. Og vi finner ikke en tilsvarende sammenheng når vi spør dem om ulike typer online-lesing. Og vi finner en enda sterkere sammenheng når vi spør dem om lange tekster, skjønnlitterære tekster. Og vi vet jo at det er noen sammenhenger her mellom prestasjon og det å lese sånne lange tekster. Det gir mer utholdenhet, det gir leseerfaringer som du ikke får noen annen plass. Det fostrer
utholdenheten og gir oss lengre og mer komplekse resonemang og narrativ som vi trenger for vår egen del, men vi trenger det også for å utvikle leseforståelser som elever trenger når de skal på videregående. Andre ting er jo å fylle ut tomme rom i tekst og lese mellom linjene og fylle på med kontekst og kunnskap om verden. Og nå sier jeg ikke at langlesing er det eneste viktige. Vi måler mange typer av lesing i PISA nasjonalprøver, men akkurat det med å lese mellom linjene og reflektere kritisk, det er vanskelig for elevene. Og veldig kort skal jeg vise et teksteksempel fra nasjonale prøver i fjor. Det er to tekster som har stått på trykk i Aftenposten rundt nyttår 2018. Den ene er fra Folkehelseinstituttet, og den andre er en doktor i medisin, professor i hygiene og smittevern, Bjørg Marit Andersen, som skrev et leserinnlegg noen få dager etter den første teksten kom. Og der den, hennes argument, som vi etter hvert er ganske godt kjent med, er man bør ikke nyse i albuen. Og når vi har en sånn tekst i nasjonale prøver, så har vi mange ulike spørsmål til sånne tekster. Vi hjelper dem til å forstå hovedbudskapet i den ene teksten, og så den andre, og hva kanskje tekstene er uenige og enige om. Og jeg skal vise dere noen elevsvar på det siste spørsmålet vi hadde med, og det var en elev som har lest teksten sier, jeg mener at vi kan stole på Bjørg Marit Andersens råd. Hvordan kan denne eleven begrunne dette? Og da var jo vi på jakt etter svar som adresserte at hun var doktor eller professor, hennes faglige autoritet. Og det er det 30% av norske 8.-klassinger som får til helt fint. Men jeg er jo ofte like interessert i feilsvarene deres, både fordi at det sier noe om leseferdigheten og hva slags leseopplæring vi kanskje trenger. Så her ser dere typiske svar, fordi hun bruker mye fakta, fordi hun kommer med gode argumenter for og imot, fordi det høres riktig ut. Fordi hun er veldig klar på meningene sine, og hun var veldig overbevisende i forhold til at man for eksempel ikke skal bruke albukroken. Hun har rett, for det sprer bakterier og nyser hos i albuen, og det er lurt å bruke papirlommetørkle og vaske hendene etterpå. Og konteksten for denne teksten har jo forandret seg mye i løpet av den tida siden nyttår 2018. Og virkeligheten som vi står i, den forandrer seg jo hele tida. Det gjør jo hva som er fakta. Det forandrer seg kanskje fra dag til dag. Og noen ganger så vet vi ikke engang hva som stemmer, og eksperter har ulike oppfatninger. Og da er evnen til å finne fram til gode begrunnelser, trekke slutninger om hva som er gyldig bevis, det er helt nødvendig. Og mye av denne lesingen skjer jo på nett. Elevene leser på nett, og det er ikke i tilrettelagte plattformer. Og derfor så er vi spesielt opptatt av det her med å ta kritisk stilling til tekster. Men her med tillegg på slutten her nå, et funn som direkte adresserer det vi snakker om i dag, og som jeg og Astrid Ro skriver om i boka. Og det er når vi spør 10.-klassingene i norsktimen din, hvor lang er den lengste teksten du har blitt bedt om å lese som skolearbeid i år? Og da sier 25% av norske 15-åringer at det er noe som kan ligne på en bok over 100 sider. De absolutt fleste rapporterer og leser langt kortere tekster, mens det er et annet bilde i Danmark og Finland. Og jeg har med dette bildet fordi at når vi har sett at færre leser lengre tekster på fritida, og vi vet at det er ekstra viktig for å oppøve utholdenhet og gode lesevaner og ferdigheter, så blir jo skolen en enda viktigere arena for at elevene skal både få med seg leseopplevelsene, men også utvikle den leseferdigheten de er helt avhengig av. Og andre fellesarena, som biblioteket, blir jo viktigere enn det har vært før. Og her, vi svarer selvsagt på det spørsmålet vi har i titlen på den boka, og svaret, det er jo ikke overraskende at det er nei, det er jo ikke noen like muligheter for god leseforståelse, hverken i Norge eller andre land, men vi prøver i sluttkapitlet å peke på hva slags områder er det viktig med innsats. Og jeg tenker jeg bare lar dem her stå, men jeg vil peke på det siste kulepunktet. Vi finner nok en gang at det å ha positive holdninger til lesing, å lese mye og kalle seg en leser, det ser ut til å veie opp veldig mange andre ting, for eksempel hjemmebakgrunn, språkbakgrunn. Og jeg vil bare avslutte med å si at i internasjonal sammenheng så snakker vi ofte om digitale skiller knyttet til tilgang, at vi må gi alle tilgang til skjerm. Men her hos oss i Norge nå, så er det ganske mye forskning som er på å vise at en annen type digitale skiller som utvikler seg, og det er mellom de som får god opplæring i vettig bruk av lesing på skjerm, og de som ikke får det.
Tusen takk til deg, og veldig fint å se dere alle. And Lalo from Valencia, we might also see you on the screen in the end here. There has been a few questions in the chat, and I know Øystein and Lalo has sort of answered a few of them in the chat. Our time is out this webinar, but I know that this sort of discussion around reading and use of digital devices, that will continue for a long time. I need to remind all the viewers about our next webinars, and I will do that in Norwegian. Det altså to uker til vårt neste webinar, og du kan allerede melde deg på nå ved å gå inn på Fiks sine hjemmesider. Karakterfri skole da tema, og vi har med både elever og lærere fra en ungdomsskole og fra en videregående skole, der man har praktisert så å si en hel termin, og også flere terminer på ungdomsskolen, uten å gi tallkarakterer i tilbakemeldingen. Og det siste webinaret nå i 2020 30. november. Da det kritisk tenkning, og det kollegaer fra Institutt for pedagogikk her ved Utdanningsvitenskapelig fakultet, som skal ha noe av ansvaret for det, i tillegg til en skole i en kommune som det samarbeidet med i et prosjekt. Tusen takk til alle dere som fulgte med, og ikke minst tusen takk til dere som har vært til stede i dag og presentert. Det var noen svært gode og fine presentasjoner som ble holdt. Og jeg takker for oppmerksomheten denne gangen. Du har sett et webinar som Fiks har hatt ansvar for, i samarbeid med forskere både nasjonalt og internasjonalt. Tusen takk for oppmerksomheten.